Hei, i dag har jeg satt meg på en benk utenfor bygningene til høyskolen på Vestlandet her i Bergen. Og det passer godt ettersom dagens tema er å snakke om e-læring. Og når det gjelder e-læring, så har jeg jobbet med e-læring siden 1983. Det begynner å bli noen år, så jeg har en del erfaringer og en del synspunkt på e-læring. Hva som er e-læring og hva som ikke er e-læring. Så jeg håper at det kan gi grunnlag for litt diskusjon og kanskje litt refleksjon. Jeg har lyst til å si litt om dette her med e-læring sånn i et perspektiv. Og de første e-læringsprogrammene, eller programmene som var læreprogram, de stammer fra 60-tallet. Og utover 70-tallet så ble det mer og mer struktur på ting. Hvis dere ser til høyre her, så ser dere et opplæringsprogram, Sel Plato, fra 60-tallet. I Norge så begynte man å tenke på dette her med datamaskinbasert læring på begynnelsen av 80-tallet. Når det gjelder selve begrepet e-læring, så kom det jo på 90-tallet. Og da var det inn at alt med datamaskin skulle hete noe med e. 10 år senere så ville det begynt med i. Og i dag så ville det kanskje begynt med digital. Så begrepet er jo kanskje litt preget av tiden det ble oppstod. Når det gjelder grunnlaget for e-læring og veldig mye moderne læring, så trekker jeg da fram Jean Piaget. Han kom med teori på hvordan vi utviklet oss kognitivt som mennesker. Og den ligger også til grunn for den pedagogiske kognitive læringsmodellene som vi har i dag. Jeg vet jo at de har vært diskutert og kanskje endret litt, men han var i hvert fall tidlig ute, og han var også ute med at dette kunne gjøres ved hjelp av datamaskiner. Og en av læreguttene hans, Seymour Papert, han gjorde dette her og hadde et prosjekt på MIT, der han forsøkte ut hvordan det var å bruke datamaskin og programvare til å lære barn først og fremst. Og det han brukte, det var et programmeringsspråk som het Logo. Når da folk i grunnskolen oppdaget det at det skjer veldig mye ute i verden, og at vi må følge med, så ble det gjort en god del ting, og det ble satset en del midler og tid og penger på at vi skulle få inn e-læring i skolen, og først og fremst grunnskolen. Og det ble gjort, og jeg var med og deltok i en del av dette her fra 1983, som jeg sa, og fulgte med på hva som skjedde der i den perioden. Mitt bidrag, sammen med Terje og Tormod, det var å lage en norsk versjon av programmeringsspråket Logo. Og Logo var altså Papert sin måte å gjøre opplæring på. Nemlig det at sette ungen i gang til å forsøke med å lage ting i Logo, og så lærer de underveis. Og de kan også lære med at de får veiledning underveis. Logo ble innført i norske barneskolen fra 1985 og utover. Det forsvant etter en stund, men nå er det kommet tilbake igjen. Og det programmeringsspråket som i dag heter Scratch, det er siste versjon av Logo. Det bygger på en blokkprogrammeringsmodul oppå Logo. Og Scratch stammer også fra MIT, så den gode gamle MIT-logo, så Paper står bak, så nå ligger det til grunn for Scratch. Så jeg har lyst til å se litt på dette her med læring. Og jeg har sagt at Piaget er jo kanskje den som har påvirket kognitiv læring, og altså hvordan man utfører kognitiv læring mest, i senere tid i hvert fall. Og vi har også
noe som kom fra Pavlov med behavioristisk læring. Altså at vi lærer med å få positive stimuli. Nå har jeg listet opp en del forskjellige måter å lære på her. Adaptiv læring er jo noe som alle snakker om, og som man ønsker å få inn i skolen. Altså en tilpasset læring til alle som skal lære. Og det er en flott tankegang. Men ute i skolen med en lærer og 20 elever, så er det vanskelig å gjennomføre. Men på en datamaskin, derimot, så sitter hver elev med sin datamaskin, og dataprogrammene kan da tilpasses hver enkelt elev på elevens premisser og nivå. Så eleven kan altså gå fram og lære i sitt tempo og få tilbakemeldinger på det nivået han trenger å få tilbakemeldinger på, gjøre øvelser på det nivået han kan gjøre på. Og det er jo det jeg stort sett tenker på som e-læring. Det at vi har en kommunikasjon og en utvikling der eleven eller studenten lærer, og han lærer på, fra det nivået han er på, og får tilbakemeldinger på det nivået han er på, og går framover i sitt tempo. Så det tenker jeg er e-læring. For de som snakker om e-læring om veldig mye annet, for eksempel video, så videoer passer ikke inn i dette her. Det kan være en del av å gi informasjon til studentene eller elevene, men det gir jo ikke informasjon på det nivået som studentene er på, ikke nødvendigvis. Det å gjøre presentasjoner, sånn som vi når vi har en forelesning, så foreleser vi en del, men det er heller ikke tilpasset hver enkelt student eller elev. Så både presentasjon i form av forelesninger, andre presentasjoner, videoer, det er, ja, jeg vet ikke om det er læring. De får i hvert fall presentert noe, og så kommer an på hvor mye de lærer av det de får presentert. En annen type læring som har vært populær en god stund nå, og det er sånn som vi kaller på godt norsk for gamifisering, eller spillbasert læring. Og det betyr at vi utfører oppgaver som vi lærer av, og så får vi belønning når vi gjør riktig. Og det kan gå på tid, det kan gå på hva vi gjør, og så videre. Og på den måten så kan vi da stille høyere og høyere krav til de som spiller. Vi kommer opp på neste nivå og neste nivå, og får mer og mer belønning. Så det er en måte å tenke på, men det er da en behavioristisk læring. Men det har jo vist seg at han fungerer, den også. Så har vi dette med logo og programmeringsspråk i logo, så det er en kognitiv læreprosess, men vi kan gjøre den som problembasert læring, at eleven får et problem han skal løse, han forsøker å løse det, og får tilbakemeldinger underveis, og til slutt så kan hende han ha lært hvordan man skal løse et problem, og har lært ut av det. Så har vi noe som snakkes veldig mye om, det er en metode som heter flipped classroom, eller omvendt læring. Og det er jo at før vi kommer sammen, så skal studentene, de skal sette seg inn i ting, og prøve å lære forskjellige ting, så de skal presentere og diskutere med de andre når de kommer i klasserommet. Så dette her var en del forskjellige måter å lære på, så har vi da de her grunnleggende tingene med kognitiv og behavioristisk læring. Hvordan man lærer. Det finnes jo flere modeller for læring, jeg vet det, men jeg tar noen av de enkle her. Når det gjelder dette å gjøre læringen, det holder jo egentlig ikke. Altså, vi har jo apper, jeg har sagt vi trenger å ha applikasjoner som kan da følger utviklingen til studenter eller elever. Men vi må jo kontrollere hva de har lært underveis. For eksempel at de gjør problemer og leverer inn, sånn at vi kan gi dem en tilbakemelding og, eller evaluere dem. Og vi trenger
å kunne gjøre diskusjoner mellom hverandre. Og det kan også være innenfor en digital verden. For eksempel Teams eller Discord. Vi må kunne kommunisere, og spesielt nå i dagens situasjon, så er det viktig å kunne ha noen applikasjoner som gjør at vi kan kommunisere over et nett. At vi ikke trenger å sitte på samme rom. Så det er jo en del av dette her systemet. Ellers så må jo alle som skal være med i et kurs må registreres på en måte. Og nå har jeg nevnt alle de her tingene som vi krever egentlig av en god læringsplattform. Så hvis vi har en god læringsplattform, blir det enklere å gjøre de oppgavene. Hvis vi ikke har en god læringsplattform, eller hvis vi ikke har den, så må vi passe på de tingene selv. Så det at vi bruker læringsplattformen Canvas her på skolen, vi kan jo diskutere om den er god eller dårlig, men den løser i hvert fall mange av de utfordringene vi har hvis vi ikke hadde hatt. Og vi har også dette med evaluering, at Canvas kan brukes for å evaluere øvelser og gi tilbakemelding. Og så har vi et annet system for eksamen, som heter Viceflow, som er et digitalt system, som gjør at studenten kan sitte hvor som helst og gjøre eksamen. Så det passer også veldig godt for dagens situasjon. Alt dette her, det er da det vi holder på med og jobber med innenfor e-læring. Og den plattformen er kanskje noe av det viktigste, men også at vi har program som gir studentene en mulighet for å lære. Og forelesninger er kanskje ikke det beste, omtrent like god som video. Men program som kan utvikle seg sammen med studentene er å foretrekke. Det er vanskelig. Jeg mener at kanskje den logoprogrammerings... Ja, det logodialekten som vi lagde var et godt eksempel på et læringsprogram som ga et høyt læringsutbytte for de som jobbet med det. Hvis det var riktig tilrettelagt. Og det bygde da på teorier fra først og fremst Papert, men selvfølgelig han hadde jo sine ideer fra Piaget. Og med det, alle de ideene, så sier jeg takk for meg. Håper dere har fått noe å tenke på.